God morgen, Mathias! God morgen, Mathias! Mathias, god morgen, vi skal hjem. Ok. Ny dag. Det er siste dagen. Vi blir hentet av taxien om 2 timer, og jeg får ganske mye å gjøre. 2 timer, det er god tid. Uansett, nå skal dem dra. Taxien dem kommer om ikke alt for lenge, så skal dem ture. For dem har et tidligere fly enn oss. Men vi kan chille litt til. Det er ganske digg. Sånn ser det ut når jeg logger, folkens. Sånn ser det ut, hvis noen bryr seg. Vi er ferdig med å pakke. Vi har akkurat gått til søpla. Jeg er sliten. Har du fått pakket alt? Ja. Der står noen min MacBook og lader. Ellers, så er det... Ganske tomt her, og her var forresten det rommet som du hadde lyst til. Ok, vi har ikke house door nå, det er ikke noe house door nå. Nå kjører vi. Very soon draw. Skal vi draw snart? Vi skal very soon draw. Det blir chill å komme hjem, men jeg får til å samle her samtidig. Alt er digg å være på ferie. Nå skal jeg hjem, og så skal jeg bestille et nytt kamera. Ha det bra, hus! Nå drar vi. Ok. Nå skal vi kjøre bilen der, tilbake til flyplassen. Til verdens største terminal. Veldig, veldig stor. Dette er helt terminalen. Ja. Ofte når man er på flyplass og sånne ting, så er ting veldig dyrt. Og som dere vet, hvis de ikke har Mountain Dew, så kjøper jeg alltid Red Bull. Men jeg måtte jo slå til med Red Bull, og det gjorde jeg siste gang jeg var her også. Gjett mye det koster. Helt feil. Jeg vet ikke hva det gjetter. Men det koster 38 gerninger. Den tilsvarer omtrent 47,68,99. Mye penger. Den smaker dritt. Hallo! Nå er vi hjemme. Se hva jeg har kjøpt meg. Ok. Kjære hjem. Nå er jeg ferdig på taxfree-en. Nå skal vi hente bagasjen der. Nå drar de. Nå drar jeg. Ha det bra. Oh my god, jeg er tilbake i Drammen. Jeg er hjemme. Første gangen på så lenge. Får det ikke bedre. Forresten så vil jeg bare gratulere, synes jeg, Elianita med bursdagen i dag. Sandra burde at jeg skulle si gratulere med dagen til deg, så gratulere med deg! Jeg vet ikke helt hva jeg filmet i går, og om det ble noe særlig langt, eller om det ble noe særlig bra. Men jeg er hjemme. Det er ganske chill. Jeg savner allerede Kroatia, men det er jo litt sånn. Men, hallo, ny dag. Jeg...
Jeg er tilbake, gjenforent som er god. Jeg kjøpte forresten en godteriboks på størrelsen av hodet mitt. På frokosten jeg gjør det hvert år. Jeg synes det smaker veldig godt. Men ellers planen min for i dag er at jeg ser på Norway Cup. Og det blir selvfølgelig da vloggen for i morgen. Så du vil si at jeg er sånn low-key nødt til NM-vloggen her. Jeg måtte si at jeg er veldig glad i Trobite da jeg drakk den her i går. Jeg drakk halvparten av den. Uansett, da prøvde jeg å se på Kroatia-vloggen, folkens. Jeg håper jeg likte dem. Veldig gøy å lage dem. Vi ses igjen i morgen. Frem til da. Husk å like videoen da. Abonner og sånn. Og så ses vi igjen i morgen klokken 15.00. Ok. High five.